Sjøørretyngel i Appeltunvassdraget er hardt angrepet av lakselus. Forskere fra Unimiljø var mandag kveld på befaring i Appeltunvassdraget sammen med blant andre Reidar Stålesen fra Steinerskolen. De var ute for å se etter et sted å plassere en fisketeller, da de fikk se mye død fisk som kom flytende. Tirsdag var forskerne på plass i elven med elfiskeapparat. Da skulle sjøørretyngel fanges og lusene telles. Nei, det er jo ganske tragisk med tanke på at vi har drevet og jobbet her i mange år for å prøve å få bestanden opp, og at vi ønsker for Appeltunvassdraget til å være en kjempegod sjøørret. Når vi da ser at mye av den fisken som vandret ut nå i vår kommer tilbake igjen og dør i elven, da, så... Nei, jeg jobber litt som vikar. Ja, det er jo ikke noe å... Ikke tallene klare, det har vi i moren, men det ser ut som om det er mer enn 100 lus per fisk. Og det er mye. Dette er dødelige konsentrasjoner, ja. Disse lysene, de gjør med disse fiskene, de kan bli på grunn av direkte konsekvenser. Det vil si de har hull i huden og får osmoseproblemer, problemer med saltbalansen. Men de kan også få sekundærinfeksjoner som sopp. Og de har nedsatt flykteevne, så de har lett bytte for rovdyr hvis de har så store infeksjoner. Her ser du også mange små, men også store med ekstrenger til og med. Her ser du en ho med ekstrenger. Lysene begynner å bli bleik, noen er brune, altså de første er i ferd med å dø. Første lysene. Så da begynte vi å undersøke litt mer, og dykket i elven her, og da fant vi mange fisk. Altså det var 100 pluss lus på hver eneste vi fant, og de døde jo mens vi stod og snakket om dem. Mm. Altså det er jo... Men jeg er spent på tallene i morgen. Det er en tragedie, rett og slett da. Ja. Ja. Men jeg forteller om hvordan det er ute i fjordene våre. Sjøørretene som ble fanget skal tas med til laboratoriet. Der skal forskerne telle hver enkelt lakselus som sitter på hver ørret. Dette vil gi dem et bilde på hvor alvorlig lakselusangrepet er. Hva skyldes den store oppblomstringen av lakselus som du ser nå? Nei, vi vet jo alle at vi har et lakseopptrett i åpne merder. Det er veldig mange verter, og jeg vet at de har ganske mye lys på seg. Og de produserer veldig mange lyseegg. Mye, mye mer enn den naturlige fiskebestanden hadde produsert. Så har vi samtidig varme temperaturer nå, og lite ferskvann. Og dette fører til en oppblomstring av lakselus. Det ser vi flere steder langs kysten. Mattilsynet har til og med varslet at dette vil skje. Vi overvåker lakselus på Herdla. Vi har sett moderat høye verdier inntil nå, men også der øker antallet nå. Så dette henger nok sammen med sjøtemperaturen og en fiskeopptrett i åpne merder. Dette er et problem som kan løses. Altså vi vet at laksefjorder for eksempel fungerer. Dette er fjorder uten opptrett. Der er det mye mindre lakselus på fiskene. Vi vet også at brakklegging kan fungere hvis de områdene er store nok som legges brakk. Det har vi sett i flere steder langs Norgeskysten allerede at det funker. Altså at man tar bort oppdrettsanlegg? Ja, brakklegger at man stopper produksjonen da. Mm. Man tar en pause akkurat som i landbruket. Man tar en pause, og så er det mindre parasitter etterpå. Det andre er ny teknologi. Vi er selv med i et forskningsprosjekt om lukkete anlegg. Lukkete oppdrettsanlegg, og det ser veldig lovende ut. Pulg er prosjektleder for restaureringsprosjektet i Appeltunvassdraget. Han er fremdeles optimist og håper dette skal gå bra. Og jeg trodde vi virkelig vi har en god sjanse å restaurere vassdraget på en god måte, slik at vi får tilbake de gamle kvalitetene med fiskebestand i den opprinnelige størrelsesorden, med fiskepassasje, rensing av vannet, restaurering av gyteplasser for eksempel. Hvis de ikke overlever i sjøen, så er det jo med dårlige odds. Men så vil jeg ikke si at det er en katastrofe allerede. La oss først sjekke de tallene her, og observere situasjonen og fremover i Nordåsvannet. Hvis vi er heldige, så var det bare en kort episode. Fisk som var ute i sjøen, som har fått de på seg der. Så jeg håper fortsatt at det er en god overlevelse for resten av fiskene. Men vi skal følge med.